Prestasjon oppnådd. Hjem. Ja, vi kom vårt hjem. Grafikken er ikke så alt for gæren, heller. Hei, Reodor. Her er dagens post. Det er jo bare regninger, tenker jeg. Og som sagt, det er Switch-versjonen, så da hadde det kanskje sett bedre ut på PC, jeg vet ikke. Nei, skulle du ha sett. Han Rudolf Blomstrupen, du. Kjenner du han der i typen der? Den karen, ja. Han var en slags læregutt hos meg, han. Men så dro han plutselig. Og nå har han blitt rasekjører, sier jeg. I verdenseliten. Ja. Dra meg nå baklengs inn i fuglekassa. Klassisk Solan, det der. Dra meg baklengs inn i fuglekassa. Hva er det som er gærlig nå? Nei, da, Ludvig. Nei, nå får vi sette i gang, karer. Ok, Reodor. Kom arbeidslyst og treng deg på. Her skal du motstand finne. Det er jo noe som er gærlig, da. Ok. Nei, som sagt, grafikken ser jo grei ut. Det kan hende at den ser bedre ut på PC, men jeg ville gjerne ha en fysisk versjon av spillet også, så da valgte jeg å skaffe det. Jeg skal ikke si noe helt sikkert da, men jeg vet ikke om det spillet kom ut på PlayStation eller Xbox eller et eller annet. Men så da ble det Switch-versjonen. Ok, gå til hagen. Sånn at vi kommer oss ut her igjen, da må vi zoome rundt sånn, ja. Ba-da-ba, ba-da-ba-da-ba, schnei-ba-dei-ba-du-ba-du-bei. Start vindgeneratoren på husveggen. Stemmer det? Ja, vi gjør litt sånn film. Følger filmen. Det er en stund siden jeg har sett filmen, da, så jeg husker ikke nøyaktig helt hva jeg skal gjøre her, men heldigvis så sier jo spillet hele tiden hva jeg skal gjøre, da. Så det blir nok ikke noe problem. Bada, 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 bada. Så avslutter vi sikkert med rese da, vil jeg tippe. Åh, det blåser nordavind fra alle kanter i dag, Sola. Det er farlig. Det er farlig, det. Neida, Ludvig, ingen fare. Så setter vi i gang da. Ok. Der, ja. Ba-ba-da-ba-da-ba-da. For en landing! 19.5-20. Åh, blir jammen tørst av dette også, eget. Og ta deg en slurk fra stampen bort ved postkassa, da vel. Må vi skaffe vann da nå, eller? Ja, gå til vannpumpa. Vet du, hvor var det, sa du? Der, vet du, det er en brikke der, ja. Minispill låst opp, puslespill. Den lydeffekten, da. Ja, kan vi spille den nå? Regn med deg det, siden fade out to black, det er det, vet du. Slik legger du puslespill. Legg ulike puslespill med nye og en del tidligere publiserte flåklypa motiver helt i ditt eget tempo. Du får et nytt motiv når du har fullført fire forskjellige motiver. Flere skal vi se. Flere motiver vil dukke opp i flåklypa scenene og gis som belønning i minispillene. Ok. Ja. Sett spillet på pause. Plukk opp. Ja. Roter. Y og X. Ok. Se her, ja. Kan jeg ta den tiden jeg vil ha og ok, er det noe jeg ikke liker, så er det å legge puslespill. Sorry, men det har jeg rett og slett ikke tålmodighet til. Men vi kan legge i hvert fall denne, så what the fuck? Åja, det er den det her, jeg vet ikke om det mener at jeg skal liksom der, ja. Sola. Ok. Det er
trestammen der. Kanskje den skal her, tipper jeg. Ja. Da ble den festet der også. Nice. Og du kan se, ja, der ser du løsningen selvfølgelig. Done deal. Bildel låst opp. Du har samlet inn for... Å, ja. Rakk jeg ikke å lese det, men ja. Gå tilbake, der har vi det puslespillet der, vet du. Som sagt, det virker som du får belønninger for å gjøre det. Jeg kommer ikke gjøre det alltid på opptak, tror jeg. Det, ja, det står løst, ja. Som sagt, så får du bildeler og litt sånn forskjellige ting. Jeg har selvfølgelig ikke tenkt 100% til det spillet her, da. Det har jeg ikke gjort med de fleste... Siste spillet jeg har spilt nå, men ok, da har vi puslespill å gjøre også, hvis vi har lyst til å gjøre det. Står det tre ned i hjørnet der, jeg vet ikke helt hva det betyr. Åh, bildel låst opp, ja. Det er bildeler, ja. Ikke sant? Da har vi fire. Jeg vet ikke om jeg kan ta et visst antall for å kunne bygge helt tempo gigantet på slutten, ja, eller hva som skjer, men han skulle ha vann. Vannpumpa. Vi må vel tilbake herfra, vel? Enda en puslebrikke. Puslespill låst opp, ja. Vi må se etter de puslebrikkene og de der andre små tingene. Vi må snu den veien, ja. Ok, vannpumpe. Vi må bort hit. Her har vi nøtte. Tar jeg litt vann. Bare, bare. Vi ser. Vet du, oi. Nei, opps. Jeg er tørst, jeg, Solan. Jeg har alt. Ja, ta deg noe vann. Bare stapp trynet i. Det er ikke noe vann her, jo, Solan. Nei, da må du pumpe. Eller kanskje en automatisk pumpe. Nei, må slå på strømmen først, da, vet du. Ja. Ja. Det hadde jeg helt glemt. Såpass, altså. Herregud og uflaks han Ludvig har, altså. Jøsse nødfyse, den var ikke god. Jøsse nødfyse? What? Ja, men du vet jo at vi må løfte vektene på plass først. Jeg skal gjøre det for deg, jeg, Ludvig. Ja, gjør det. Han var jo så klødet han, Ludvig, at det, alt går jo gærent. Da han, ja. Sånn, ja, Ludvig. Nå skal alt være i orden. Endelig. For Ludvig til å drikke fra vanntønna, ok, sånn. Stopp. Er ikke så tørst lenger. Seriøst! Men kom igjen da, Ludvig. Jeg har fiksa den, sier jeg jo. Ja, vel da, når du sier det så. Åh, det skal smake så godt, altså. Faller han opp i en årlig? Ja, ok. Det var godt. Da er neste post på programmet oppkutting av blomsterpinner til statens planteskole. Hæ? What? Hva er det du snakker om? Ok. Baksiden av... er det bak her et eller annet sted? Nei. Baksiden av hagen. Vi må kanskje tilbake hit. Og så bort til venstre der, eller? Eller hagen? Hvor er denne hagen der, skjønn? Borti her, ja. Var det jeg tenkte? Det er de blomstene der, kanskje, ja. Når sola varmer her oppe på flåklypatoppen, ja, da koser den Ludvig seg selv. Prestasjon oppnådd. Gartner. Ok, ja. Mange prestasjoner her. Puslebrikke til. Puslespill, la oss opp. Men den hagen som du snakker om, da. Må vi...
Eplehøsten. Var det den jeg bare trøkte på den der trillebåren, eller? Eplehøsten. Slik spiller du Eplehøsten. Du kontrollerer Solan som må samle opp alle eplene som faller fra trærne i trillebåren sin. Når Solan... Når Solans trillebåre er full, må den tømmes. Må den tømmes i kurven til venstre. Når kurven er full, vil Ludvig komme ut og hente den og erstatte den med en tommen. Når eplepaien er ferdig, havner de i stativet til høyre. De råtne eplene må du styre unna. La dem falle på bakken. Havner det råttent eple i Solans trillebår, vil også de andre eplene i trillebåren råtne. Såpass, ja. Solan kan få superfart når det trengs. Etterpå må han hvile litt før den kan brukes igjen. Hvis du plukker opp et gulleple, kan du bruke det til å samle opp alle eplene som triller nedover taket i de... What the fuck? I det øyeblikket på en gang. Det smarteste er å bruke gulleple når du ser at du ikke rekker å plukke opp alle eplene som kommer trillende, men gulleple tar opp plass i trillebåret, så du bør ikke vente for lenge med å bruke den. Ok. Spring fremover, bakover. Bruk gulleple. Hva er det her for slags mini... What the fuck? Ok. En. Nei! Og da mister jeg et liv? Unnskyld meg. Jeg vet ikke om det her har vært med i de tidligere spillene. Ja, som... Og nå gikk jeg for nærme, da triller den opp, ja. Ok. Ja, da har jeg sett det her også. Jeg vet ikke hvor fullt trillebåret kan bli, men... Springer bort og tømmer, kanskje. Jeg vet ikke om det er noen sånn online highscore-greier her. Kan jeg treffe deg nå? Jeg skulle ikke si at jeg kjørte på han med det trillebåret, det hadde ikke vært så bra det. Altså, det er jo et barnespill her også da, jeg vet ikke hva aldersgrensa på det her, men jeg regner med det er sånn tre... Jeg vet ikke om det er tre... What the fuck? Hva skjedde nå? 100? Hva? Vet du, la meg dobbeltsjekke det, det er tre, ja. Jeg har coveret rett ved siden av meg, så da ser jeg det. Nei, men det var, som sagt, jeg kjøpte det spillet her veldig for å egentlig støtte. Jeg synes det er veldig kult at vi har liksom... Det vi har av norske spillselskap, da må vi liksom støtte, da, synes jeg. Stante litt med det å gjøre, og så liker jeg veldig godt filmen, da. Dammit! Ikke enda et liv. Skulle ha brukt det gulleplet, sikkert. Jeg, som sagt, ville støtte norske spillselskap, det er veldig viktig. De er ikke så veldig store på verdenskartet nå, tror jeg, noen av spillene våre, så da er det viktig å støtte dem, synes jeg. Og som sagt, nå skal jeg teste ut Kaptein Sabeltan spillet også etter hvert. Ja. Enda et gulløple. Og som sagt, jeg tror det kan vare evig. Og nei, det er råttent! Daven. Jæklig masse gulløpler jeg har nå. Jeg vet ikke om andre, om det er så mange utenlandske som har sett Flåklypa. Liksom, jeg spurte en streamer her om dagen. Plutselig begynte å snakke om profilbildet mitt, for profilbildet mitt på Twitch også, tror jeg, er Ludvig fra her fra Flåklypa. Og nå må jeg tømme snart. Og da begynte vi å snakke om det da. Om at det var en bra film og greier, og så spurte jeg liksom streameren han hadde sett det da, da engelske versjonen på filmen heter vel Pinch, The Pinch Life Grand Prix eller noe sånt nå. Jeg tror ikke han hadde sett det. Men det er nok ikke mange, damn! Det er nok ikke mange som har sett den til utenlands, sånt jeg på å si. Men det er definitivt en veldig bra film da. Og generelt norske filmer også. Det var en sånn veldig fin reklame på en litt eldre kar som
snakket om det her, så ja, det norske filmer, det ikke noe bra, liksom et eller annet sånt noe. Men Flow Creeper, den bra, den. Da, jeg følte at den var liksom nesten et angrep på meg, for det var liksom akkurat det jeg ble sagt, hvis jeg, sikkert akkurat det jeg kommer til å si i fremtiden. For det er, altså vi har jo norske filmer, det er liksom, nå prøver vi å ha en sånn, crap! Nå har vi en sånn greie med at vi prøver å lage sånne store filmer da, liksom Skjelve og Nordsjøen og liksom sånne katastrofefilmer da, er vi i den fasen. Når ikke jeg på å si ræva komedier funker, så prøver vi oss på det i stedet. Altså det er ikke så mange bra norske filmer sånn egentlig, men de må jo prøve selvfølgelig da. Men jeg husker jeg så blant annet, jeg har ikke sagt sånn ja, ok det er sånn det er sånn de fungerer. Altså vi har jo selvfølgelig liksom, jeg så Kong Curling. Som sagt, og den, altså den varte en time, men for meg føltes ut som det varte i to timer. Det var en utrolig kjedelig film. Det er en stund siden den kom ut også, tror jeg, men den har jeg aldri sett siden, og har definitivt ikke planer om å se den heller. Den var, det er ikke noe bra, rett og slett. Så, men det er liksom, Flåklypa Grand Prix er bra, Kon-Tiki er selvfølgelig bra, for den ble vi jo nominert for også. Og så synes jeg Død snø-filmen er bra også. Men det er jo fordi jeg liker litt sånn zombie der ja. Bronsetrofé. Så det ut som. Og så lenge som jeg er oppe her så fikk jeg bare bronse. Ja ja. Ikke sant. Ja ja. Jeg fikk jo testet ut det nå. Men som sagt, norske filmer, det er ikke så mange bra minneverdige for meg da. Nå er det ikke så ofte jeg ser norske filmer, i hvert fall ikke de som blir gitt ut nå til dags, men burde du for så vidt støtte de også da, så mye som jeg støtter, liksom prøver i hvert fall å støtte en, norske spill, så burde jeg jo sjekke ut de også da, men jeg tror jeg så Bølgen. Og det er liksom ikke noe minneverdig da, det er det som er problemet, at det er liksom noe du ser en gang, og så bare, ja, mange norske filmer går under den kategorien, med, altså helt ok, ikke dårlig, ikke bra, det er liksom sånn, du skulle heller, du kunne egentlig tenkt deg å bruke tid på noe annet i stedet for å ha sett på den da. Start blomsterpinnemaskinen, ja, det var den da. Ja, men da fikk jeg testet ut eplehøsting, og så lagde Ludvig Pai inn i det huset da, tydeligvis. Ja, noe sånt på. Det er litt av noe crafty verktøy og sånt de har laget seg her da. Veldig MacGyver-opplegg. Han Reodor klarer seg nok, Ludvig. Men først må vi se om det er noe annet som må gjøres her. Ja. Gå til soverommet i huset. Ja, for det her er, hva er det her for noe? Dette området åpnes senere i historien, ok. Soverommet. Jeg regner med at det er i huset her, ja. Nei, så jeg skal definitivt teste ut DS-versjonen også når den kommer i posten. Ja, det er vel den, det er vel, jeg vet ikke om det er en remake av PC-versjonen, men ja, jeg skal definitivt teste ut. Jeg har fått leveringsbekreftelse på det, så det kommer etter hvert, satser jeg på.